God dag alle sammen. Velkommen til ny pratevideo. Nå skal jeg prate om en tv-serie som sikkert mange av dere har sett. Som har gått i mange år, men som jeg selv har begynt å se på de siste 14 dager. Jeg begynte å se på den nemlig neste sommer på TV Norge eller på Discovery Plus, der jeg ser den. Neste sommer, som er en norsk, skal vi si, ja, blanding til drama og komiserie. Jeg synes det er en morsom serie. Jeg trodde ikke den var så bra, så jeg hadde egentlig ikke tenkt å se den, men så var det en som tipset meg om den og tenkte at jeg skal prøve å se en episode, tenkte jeg. Nå skal jeg se hvordan den er. Og den var faktisk mye morsommere enn jeg hadde forventet. Det var mange sånne morsomme situasjoner der som jeg kan identifisere med meg og gjenkjenne meg i. Spesielt han der rollefiguren som heter Per Ivar, som ble spilt av han Trond Fausa Aurvåg. Og rollefiguren hans, vi kan virkelig kjenne med at i mange situasjoner, han er litt sånn dum og stuttenkt iblant, og roter seg opp i mye rare situasjoner. Og det er slik som egentlig jeg kan gjøre også, iblant. Så kan jeg rote meg opp i ting som er litt sånn surret og litt sånn absurde greier. Og det gjør han, Per Ivar-figuren, så han synes det er skikkelig morsomt at det gjør alt det han finner på å komme opp i. Selv om det er litt sånn tragikomisk da, mye av det. Nå har jeg kommet godt i gang med sesong 2 på den serien. Det er 12 sesonger totalt, så jeg har tenkt å se en episode daglig fremover. Og da regner jeg med at jeg er ferdig før jul en gang med å se hele den serien. Så det er en morsom serie, altså. Så er det så fint at det er nede med kysten, skjærgården og sånn hytteliv på sommeren og sånn, for det er sånn som jeg liker så godt. Norske skjærgården og slik, det liker jeg veldig godt. Jeg husker på da jeg var på Sørlandet i 84 på sommerferie, så er det en sånn serie som tar med meg tilbake til barndomstida mi. Det var liksom i den sørlandske skjærgården og ferierte i barndommen. Få litt sånn flashback tilbake dit. Jeg synes det er så idyllisk og fint i den norske skjærgården. Nyover Vestfold og Telemark og Sørlandet. Jeg er usikker på akkurat at det er neste sommer at de opp hen. Det er sånn perfekt sånn skjærgårdsmiljø som jeg liker veldig godt. Ja. Andre rollefigurer var morsomme. Han som spiller Terje, han er nok ikke like morsom som han som spiller Per Ivar, men han er litt dårlig sånn også. Kjem bort i en del situasjoner som jeg må flire godt at. Også så kvinnelige rollefigurer, Janne Formo og Pia Kjelta. De er jo gode skuespillere, de også. Skal jeg velge mellom Janne og Pia, så er det vel Pia som tiltaler meg mest, tror jeg, de to. Men Janne har absolutt gode egenskaper, hun også. Så er det ikke noe vegg med henne, reil. Og så har de en del andre folk som stikker innom innimellom. Han Nyutstemo, Jon Nyutstemo, som kjenner fra Tramteatret på 80-tallet. Han har også veldig mye morsomt for seg. Han er en sånn artig type, litt sånn kvass og litt sånn sjefete type. Men jeg liker godt den rollefiguren. Han klær den veldig godt, må jeg si. Så jeg flirer godt til alt, og han kommer meg også. Så det er en fin gjeng, hele gjengen der liksom. Så kommer det stadig noen nye skuespillere innom. Jeg vet det kommer flere kjente innom senere i serien. Så det skal bli artig å se hvordan de kommer innom, hvordan rollefigurer de har. Så neste sommer, det er en serie som liksom er bedre enn det jeg hadde trodd da. Så der ble jeg overrasket over meg selv at jeg ble så begeistret for den. Kan jeg si at når den er ferdig, skal jeg begynne å se på Helt Perfekt med Thomas Gjertsen. Det er litt samme greie, tror jeg. Litt samme opplegge som neste sommer. Og Thomas Gjertsen, han har jo en finger med i spillet i neste sommer også da. Så han var med som sånn eksekutiv produsent, som det heter. Sånn, det er meg i teamet bakom han også. Thomas Gjertsen har jo alltid hatt sansen for humoren hans, får jeg si. Han har litt sånn humor, det er noen som kaller det pute-tv. Det er litt sånn fremmet uttrykk for meg. Men pute-tv har vært et sånn uttrykk som mange damer har begynt å bruke i hvert fall. Sånne fløve og pinlige situasjoner som liksom helst ikke vil se, men så må han se det likevel. Og sånn pute-tv, som de kaller det, det vil jeg si at både neste sommer Helt Perfekt er. Jeg skal se begge serier, men skal først gjøre meg ferdig med neste sommer, før jeg går løs på Helt Perfekt. Da har jeg sagt litt om en tv-serie jeg begynte å se på siste tida.
Jeg kan anbefale den hvis det skulle være noen som enda ikke har sett den, men det er med at veldig mange har sett den. For det virker som en sånn serie som alle har sett, unntatt meg, og nå skal jeg se nå. For jeg kommer ofte etter noen år senere, når serien har gått noen år, da begynner jeg å se på. Så jeg er litt sånn treg i oppfattelsen slik sett, men sånn er det nå det. Da avrunder jeg her. Ta gjerne mot kommentarer under. Ha det bra. Takk til dere som så på.